Døds or Die, episode 1, TV-serie. VM i Døds startet jo som noe kødd i 2008, da vi var en gjeng på nachspiel som bestemte seg for at dødsingen måtte ikke gå i glemmeboka. Så vi arrangerte første uoffisielle VM og klatret over gjerdet på Frøynebadet. Og så fikk vi lov til å kalle det for VM fordi en av gutta var adoptert fra Guatemala, og da var det et fullverdig VM. Nei, reisen siden 2008 har vært helt sjuk. Det startet jo som noe veldig lite, noe som egentlig var noe kødd, til at vi i år har fotoshoots i Kragerø, lanserer egen energidrikk, er på nasjonalkanal. Altså, dette her er jo bare starten på noe som resten av verden går til å glede seg over. Nei, Ingrid Bru, hun tok oss alle med storm i fjor. Hun kom fra intet og gikk rett inn og tok verdensmestertitelen. Hun er en av de damene som viser hvor høyt nivået har blitt. Og damene har blitt akkurat like gode som gutta. Vi bare ligger her, og så får alle andre rundt opp og fikse og styre. De spurte hva jeg holdt på med, eller hvordan jeg skadet meg, så sa jeg at jeg hadde øvd meg på triks til dødsing. Da. Og da sa jeg bare, ja, men det må nok enten slutte helt med, eller i alle fall ha veldig lange pause. Så jeg visste ikke helt hva jeg skulle tro, men jeg trodde egentlig aldri på det helt. Jeg trodde jeg visste liksom at det skulle gå fint, men selvfølgelig i starten og sånn, og de vondeste dagene så var jeg litt i tvil, men etter hvert når jeg fikk av meg kragen, 93 måneder med kragen på, og begynte å trene meg opp igjen, så begynte jeg å kjenne at ja, kanskje jeg tror faktisk det er mulig, liksom. Let's go! Det er mange som prøver å si at jeg ikke skal dødse, bare tenk på alt det som kan skje, liksom, og alt sånt der. Men jeg kjenner kroppen best selv, og jeg skal bare bevise at jeg skal komme tilbake igjen, og det er jo noe jeg elsker, holdt på å si. Det er så sykt gøy at det er ikke vits i å la være bare for ting som kanskje kan skje. Så det er heller viktig å fokusere på Var det kjekt å gjøre det jeg elsker. Lettest er saklig at vi har sånn betalt fotograf som sitter og tar bilder av gutta som skal være fotomodeller for Dødsware og greier. Det er da man skjønner at sporten har kommet seg ganske langt. Og så tar du Døds. Jeg har enda ikke hoppet fra høyere enn de til skaden, så dette blir spennende å se hvordan det kjennes i nakken. Og jeg håper virkelig at det skal,
at det skal kjennes bra. At jeg bare har lyst til å hoppe mer. At jeg ikke skal liksom kjenne at det er vondt eller noe. At jeg ikke har lyst. Det vet jeg jo ikke om hvordan det er. Så jeg er egentlig mest gira bare for å få gjort det, sånn at jeg får det avklart. For nå går jeg rundt så litt, sånn, litt nærmere her og der. Så. Men ja, vi får ta en ting og gang inn. Ah, shit. Back in business. Oh, ja. Shit, nå pumper hjertet meg så sjukt. Ah. Er det liksom jeg som skal hoppe først? Nei, jeg tenker å hoppe her. Så får jeg jo bedre fart. Ja, det tror jeg jeg kommer. Ja. At jeg starter her. She's crazy. She is crazy. I nakken sin, og nå gjør han det der. Comeback. Boom. Comeback of the year. Glad på hennes vegne. Hun er tilbake, liksom. She back! She back. She back. Ah, det var fantastisk! Shit! Helt sjukt. Jeg er så glad for at jeg har vært så heldig. For at jeg ikke, at jeg fortsatt kan bruke kroppen og gjøre det jeg elsker. Det som er sjukt med denne sporten her, er at det her handler om en indre kamp. Det handler om å utfordre seg selv. Så om du tar 10-meteren på Frognerbadet, eller du går ut og klemmer en sjuk klippe, så er det følelsen av å kaste seg ut med bukskinnet først, og så tørre å åpne seg helt opp fra 22 meters høyde, og så greie å holde sprinten helt til du lukker deg i bånd. Det er det dødsen handler om. Det betyr å være litt bløs igjen. Thank you.
det livslange spørsmålet når det kommer til dødsing. Får du ikke vondt? Nei. Nå har jeg spurt for mannfolk og tøffe kvinnfolk. Altså, jeg ser ikke problemet. Nei, men altså, du er jo i gamet for å kjenne på smerte. Smerte er deilig, og dødsing handler om å få litt smerte. Og derav, så er dødsing deilig. Ikke vondt. Min mening. Nei, ikke så galt.